Der har du den. Er du der? Er du fornøyd? Veldig bra, altså! 3 år har det vært siden vi begynte å snakke om dette her. 3 år! Nå er vi der. Fantastisk. Ja, det er moro. Godt med folk, da. Ja, det er kjempemoro. Er det 150 stykker, eller? Ja, det jeg håper på, da. Det har vært moro, det er det. Sånn ut. Vi får vel svaret når vi kommer i mål. Da slår vi alle i Sverige, vet du. Det er viktig. Er det? Første alle de 3 som har startet i Sverige, hvis vi er mer enn, tror mer enn 120-130, så slår vi antall deltakere først. Tipper de ligger rundt der, da? Jeg tror det, altså. Det er moro å se. No. Yeah. Are you ready? Yep. Oh, that's fantastic. Are you ready with your hands? They are. Perfect. En 12-åring, liksom. Well done, Henrik. Wow. Synes du bra? Ja, det er godt tempo her, ja. Ja, det er det. Hvordan? Ja, veldig bra. Good job.
Tusen takk! Tusen takk! Takk, takk! Ja, Teigen. Han har løpt før. So, but it has to be over 100. More than 100. Oh yeah. Oh well, 170 I think. You think so many? Yeah. Really? Yeah. It's quite a lot. Bra! Det er ganske god spredning allerede, så det blir ikke noe problem med å ta dem imot, tror jeg. Jeg tror ikke det, vi får håpe ikke. Jeg skjønner ikke når det 500 stykker, at det kan bli litt packed, men... Godt jobba! Oi, den i gang igjen? Ja! Oh my god, he is fast! What the heck? Yeah, yeah, he's the first one. Wow. Yeah. Have you seen? Yeah, nine. I haven't seen that before. Okay. Look at that. Godt jobba! Are you changing hands? That was smart. Woohoo!
Wow, two stykker da. It's a good way to get them up in the morning. Yeah, it is. It's also a good way of getting exercise, eh? Yeah. Wow. Two times. Yep. Next one on it. That's it. Yeah. Yeah. Thank you. I'll do that next. Yeah, I think so. Nå kommer toget. Okay. Easier. Nå kommer runde nummer tre. Løype. Godt jobba, kom igjen, Glenn. Han går inn off. Han går bort. Ja, ja, ja. Third time, so now he's... Last one? Some of them it is, but yeah. It's just to let them know how many laps do I need to do if they get confused. Yeah. So what is it? This is the fourth, right? So fourth. Not for all. No, but for those that are, is that one fine? Yeah. Okay. So for han kiden, han har... is about to finish. Yeah. Han kiden skal ned her nå, ikke sant? Han skal ned her nå. Are you sure about that? Yeah, I'm sure. Yeah, they've been running for almost 16 minutes. So he has passed us three times. Yeah. Han er en rask liten... Ja, helt sykt, altså. Har du vært borte han før? Nei. Jeg lurer på han har engelsk, så han løp med Berkshire... Ok. Etter han. Wow. Åh, gud. Ah!
Excellent. Come in. Pavneel, you're third. Nothing, guys! Kjæreste! Herregud!